inkvisisjonen vår mest populær. Ja, da fyra de grundig på bålet med ved. Og hekser og trollmenn, for bålkos var toppen. Og vi er så sannelig enige i det. Men rundt 1940 var de andre boller, og staten sa dreping av folk, det var bra. I dag sier staten at rovdyr skal myrdes, en hobby må småballa jævler få ha. Hei, vi er småballa jævler som ikke kan kalles for menn. Men vi dreper så gjerne for staten som menn, og vi sørger for tomhet i skogen. Ja, drepinga vår er velsigna av staten. De har jo lagt rovdyr for inderlig hat, og særlig på ulven er vi så forbanna. Den stjeler jo elgen, den er da vår mat. Hver eneste ulv som må bøte med livet, gir vår psykopat skattegrådige sjel en herlig ekstase i blodrus av tåke, som gjør at vi føler oss helt. Som liksom er jegerens besteste venn. Vi vet jo at vernerne blir så forbanna. Vi dreper jo dyr som de gjerne vil se, og herper naturen til stor ubalanse. Men dreping er viktigst, vi driter i det. Hei, vi er småballa jævler som ikke kan kalles for menn. En gave til småballa uekte menn. Hei, vi er småballa jævler som ikke kan kalles for menn. Men vi dreper så gjerne for staten som menn, og vi sørger for tomhet i skogen. Tomhet i skogen. Ja, bare jeg gjør det.